hjertelig velkommen til Her skal det være nok en gang. Og i dag så har jeg en litt sånn pratete video til deg igjen. De siste gangene jeg har gjort det så har folk vært altså så over seg. Fordi jeg sitter tydeligvis inne med mye kunnskap om livet. Jeg har jo tross alt levd i 26 år, så jeg har gjort meg noen erfaringer. Og jeg får en haug av spørsmål hver eneste uke om både det ene og det andre her i livet. Og forrige dag så fikk jeg på snappen her et spørsmål fra to jenter som lurte på Malin, hvordan er det du klarer å gi så faen? Liksom å bare drite i alle andre, og ikke på en sånn negativ måte at man bare kjører over alle andre, men altså du skjønner greia at du ikke bryr deg om hva alle andre mener. Hvordan gjør du det? Vi kunne tenkt oss å liksom lært det. Og det, da tenkte jeg, her har vi jo en perfekt video i det. Så det jeg tenkte jeg skulle kjøre i gang nå, det er rett og slett en video hvor jeg forteller dere, i hvert fall av min erfaring, det er ikke sikkert det funker for dere, men jeg tenkte det kan man kaste ut der likevel. Så her kommer det altså en video til dere folkens om hvordan å gi litt mer faen. Og jeg må jo bare si at det passer seg jo ekstra godt, for jeg hadde tenkt å lage denne videoen uansett i dag. Men så fikk jeg også beskjed i dag folkens, at jeg, Mikke Malin, skal på God Morgen Norge på torsdag klokka 8:15. Jeg gjentar 09:15 på torsdag morgen. Da er jeg på TV 2 på nasjonal TV og skal prate om Makeup Malin, om Tuva og oss og dere og meg og alt sammen. Og jeg skal ikke sitte der alene. Neida, jeg skal sitte her sammen med professor Per Fugli, som liksom er ekspert på akkurat det å gi faen. Han er jo på en måte kjent for å snakke om at man skal gi litt mer faen her i livet. Så det passer jo helt prima. Det var jo meant to be, hele greia her. Så derfor lager jeg denne videoen nå litt sånn som bygger opp mot det vi skal snakke om på TV-en på torsdag. Følg med. Husk å følge med. Jeg har satt det på opptak allerede. Jeg har 7 punkter på lista, men det betyr ikke at det er liksom 7 punkter og sånn er det. Men det er i hvert fall det jeg har klart å komme på og hoste opp da, til dette her. Og det første som jeg i hvert fall synes er veldig viktig, det er det å måtte både forstå og føle seg trygg på at alle mennesker er like mye verdt. Fordi selv om man på en måte alltid har lært det fra man liten, at vi er alle like, inni er vi den sangen, vet du, husker du det? Noen barn er bryne, noen barn er blå, og bla bla bla, men vi meget er forskjellig, men det er utenpå at alle er like og like mye verdt og sånn. Og man har jo på en måte skjønt det, men samtidig så må jeg være ærlig og si at hvis det er noen jeg ikke liker, så har man på en måte tenkt at de er ikke verdt like mye. Det må jeg være ærlig altså. Og jeg tror det er mange som kanskje kan kjenne seg igjen i det, at man ser ned på folk, og hvis de er fra ulike samfunnslag, at hvis de liksom har mindre penger eller hva som helst, at man tenker veldig sånn da. Og i hvert fall så har jeg på en måte litt sånn underbevisst på en måte gjort det. Men så har jeg begynt å tenke mye mer på det, at herregud liksom, vi er jo bare mennesker alle sammen, vi består av akkurat det samme. Og selvfølgelig er vi like mye verdt, det er jo helt tullete. Uansett hvor du kommer fra, hvilken kultur og hvilken bakgrunn, altså, det spiller ikke noen rolle, vi er like mye verdt. Og derfor må man også, liksom, for å kunne gi faen, så må man også liksom, gå i seg selv og være trygg på at jeg også er like mye verdt som alle de andre. For jeg tenker at ofte kan man jo for, liksom, opphøye mennesker, altså, jeg mener, noen ser kanskje opp til meg, det får jeg i hvert fall, det høres veldig sånn. Men jeg får jo det på snappen veldig ofte at jeg skulle ønske at jeg kunne være litt mer som deg, Malin. Og da er det da jeg liksom vil ikke, på en måte så tenker jeg sånn, åh herregud, det er kjempehyggelig å høre. Men på en annen måte så tenker jeg sånn, nei, du skal ikke ønske å være meg. Du skal være deg selv, liksom. Det er like bra som å være meg. Så det er liksom første pri, det er å bli trygg på at du er like mye verdt som alle oss andre. Punkt nummer to. Det er å finne folk som aksepterer deg for den du er. Stort sett så er det familie og gode venner. Nå har det seg sånn at noen ganger hvis man på en måte virkelig skal leve ut den man er, så er det ikke sikkert at familien er enig i det. Men stort sett er det jo det, og det er det vi er redde for ofte. At hvis vi skal virkelig vise hvem vi er, så er vi jo redde
for at folk ikke skal like det. Men det som vet du, som hvertfall jeg har finnet ut av, det at for det første, familien min, uansett hvor rar og koko og mye sprøtt jeg finner på, så de like glad i meg uansett. Og de gode, nærmeste vennene mine som jeg har, de har på en måte egentlig visst hvor sprø jeg hele tiden. Jeg har jo alltid vært sånn når jeg sammen med de, det bare at jeg har ikke vært det sånn utad, hvis du skjønner. Så det har liksom ikke kommet som en overraskelse når det plutselig gikk opp på meg at fader eller, jeg skal bare liksom gønne på å være Malin sånn som jeg hvis du skjønner. Så det noe med det å finne de menneskene som aksepterer deg for den du fullt ut. Fordi da kan man ha det bra. Rett og slett. Punkt 3. Det at man kan ikke gi alle rundt seg noe som man ikke har. Jeg mener, jeg kjenner meg så godt igjen i det selv, fordi at man setter så umenneskelig høye krav til seg selv hele tiden, for å få til alt, og man skal please alle, og man skal være en jævla maskin. Og det går ikke. Derfor så tenker jeg at det viktig å bare liksom øve, i hvert fall har jeg måttet gjort det da, øve på å ikke være best hele tiden, og liksom senke kravene, og faktisk tørre å på en måte akseptere at man må skuffe noen av og til. Man kan ikke få til alt. Det bare, hvis du, det å liksom gå trosse seg selv hele tiden, det ikke bra det heller for selvfølelsen, fordi hvis du lar alle bare deise over, og du deiser over deg selv, da sitter du igjen og da det ingen som respekterer deg, og du respekterer ikke deg selv, og da har du det ikke særlig godt, altså. Så det noe med det, å bare liksom senke kravene litt, og akseptere at man ikke kan få til alt. Og punkt nummer 4, når vi inne på det, nå sa jeg akkurat, ikke sett på høye krav, men også pass på at du på en måte setter krav til de rundt deg. Ikke høye krav, men bare det at sett deg på en måte i respekt, tør å si nei, og liksom vis andre og deg selv at du verdt noe. Skjønner du hva jeg mener da? Ikke la folk overkjøre deg, sånn som jeg nevnte da, for dette har jeg kjent veldig mye på selv da, at jeg har blitt mye overkjørt fordi jeg ikke har satt grenser. Da det mer sånn, for da har de alltid tenkt sånn, å Malin, ja, men det ikke så farlig med henne, fordi hun blir ikke sur uansett, ikke? For jeg bare, ja, nei da, det går bra, ikke sant? Nesten så du har invitert til middag, så står du liksom med ribbe i den ene hånden og pinnekjøtt i den andre hånden, og så ringer alle og sier at de kan ikke komme, og så det sånn, ja, men det ikke noe problem, jeg har ikke brukt mange tusen kroner på den maten her, liksom. Nå det ikke så ille da, men det føles ikke godt da, når folk ikke respekterer deg, og måten du får den respekten på er jo det. Og da det ikke sånn at du bare skal liksom si nei til alt og bare liksom bli helt nazi, for det funker heller ikke, men det på en måte bare å velge de kampene og tørre når du kjenner i deg selv at dette har jeg ikke lyst til, så må du bare si det. Og det kan hende at man blir sånn, åh shit, fy fader, hva skal folk si om det, og det ubehagelig og sånn, men ofte når du har gjort det, så føles det sykt godt, for da har du faktisk tatt et godt valg for deg selv. Da sitter man sånn, fader eller, dette var faktisk ganske bra. Og de reagerte jo ikke sånn som man trodde ofte da. Så det et tips fra meg der. Ja, sett litt grenser. Tips nummer 5, det også begynne å lytte litt mer til følelsene sine. Fordi jeg har i hvert fall hatt den oppfatningen før, at jeg redd for å fortelle folk hva jeg egentlig mener, hva jeg egentlig føler. Og at det jeg mener og føler på en eller annen måte er liksom feil, hvis du skjønner. Men så har det på en måte gått opp for meg at sånn er det jo ikke. Fordi det finnes jo ikke en sannhet, en fasit, et svar. At sånn skal du føle, sånn skal du mene. Sånn funker det ikke. Og uansett hva det du måtte føle, om det strider imot noen andres tro eller whatever, så det riktig for deg, det sant for deg, og det like mye, altså, det like sant for deg som noe annet for noen andre, og det må du på en måte bare stole på da, tenker jeg. At du må tørre å lytte til følelsene dine, rett og slett.
Og det tenker jeg som egentlig alle, men jeg bare tenker en sånn liten disclaimer her, alle de tipsa som jeg kommer med nå, alt er på en måte med måte. Man kan ikke bare liksom, nå skal jeg sette krav, nå skal jeg lytte til kroppen, og bare gjøre alt. Hvis du skjønner, for da overkjører du jo andre rundt deg, da går du på en måte på bekostning av andre folk rundt deg. Det er heller ikke riktig, men det er på en måte å finne litt sånn gyllen middelvei her da, og det er prøving og feiling, det er ikke noe annet enn det. Og det er det også, folk er redde for å gjøre feil, det er ikke noe stress. Jeg har vært livredd for å gjøre feil, ja. Men jeg har skjønt nå at hver gang jeg gjør feil, det er null stress. For da lærer jeg bare av det, så blir jeg bare bedre. Og sånn er det. Så nå er det null stress å gjøre feil, jeg gjør feil hele tiden, ja. Går helt fint. Punkt nummer 6, det er, handler om å drite i folk som jeg har valgt å kalle for giftige folk. Det er disse folka som ofte er misunnelige, som baksnakker, som lager kvalm, rett og slett. Og det som hvertfall jeg har finnet ut da, med sånne folk, for du kommer ikke unna dem, du kan drite i dem, men du kommer ikke unna dem, de vil alltid være der. Men du har valget på å velge hvor mye du skal gidde å la det påvirke deg. Skjønner du hva jeg mener da? At hvis noen sier noe stygt og gufsete til meg på internett, liksom, så kan jo jeg velge, og dette er en øvelse, folkens, fordi i starten det stikker jo, og det kan fortsatt stikke, men det er på en måte hvor mye skal jeg velge å la det påvirke meg, da. Fordi for det første, hvem er denne personen til å snakke? Mest sannsynlig er det en person som er veldig redd og veldig usikker, som den eneste måten de kan hevde seg på er å snakke dritt til andre. Og for det andre så er det ikke noe poeng, har jeg også finnet ut av, å på en måte svare tilbake og liksom bare det funker ofte veldig dårlig. Så, i hvert fall min taktikk da, med sånne giftige folk, det er faktisk bare å overse det helt totalt. Når folk sier noe dritt til meg, så, eller liksom, ikke at det, for å være ærlig, det skjer veldig sjelden. Jeg hadde trodd at nå når det på en måte skulle være sånn på internett, sånn at det skulle komme mer hate, som det heter. Det har det kommet veldig lite av, det må jeg bare si, så det er jo helt prima. Men når det skjer, så prøver jeg å bare ikke la det gå så mye inn på meg. Ikke gidde å svare, og på en måte bare heve meg over det, og være liksom overmannen, hvis du skjønner. Så er den som sier dritten ute etter en eller annen respons, ikke sant? Det er jo den de feeder på, fordi at hvis den klarer å vekke en eller annen følelse i deg, da har jo de suksida, hvis du skjønner hva jeg mener. Så for å på en måte ikke la de vinne, så er det best å bare la være og ikke helle bensin på bålet, har jeg finnet ut av. Det er min taktikk. Det siste og syvende punktet, det, folkens, det er bare fuck janteloven litt i ramma. Dette her har jeg sett at ikke liksom gjelder like mye i Oslo. Her er det liksom litt mer mangfold, men fra Holmestrand, der jeg er for eksempel, og sikkert veldig mange andre steder i dette landet, for det finnes jo veldig mange småsteder, og veldig få storbyer. Så jeg vil jo si at sikkert majoriteten av folk kjenner seg igjen i dette her. Og det er det med janteloven, at folk mener liksom, skal mene så mye, og du skal ikke tro at du er noe. Og da må jeg bare si, jo, heller motsatt, du skal tro at du er noe. For du er jo noe. Du er jo unik, sånn som deg og meg og alle sammen. Skjønner du? Du er jo unik, og det må jo være lov. Hvorfor skal det være feil, liksom? Å være seg selv. Selv så synes jeg i hvert fall at det er så snork når folk skal være helt like. For det føler jeg om dagen da, at alle ser helt like ut. Kylie Jenner-lipp, ja, jeg har litt Kylie Jenner-farge på akkurat nå da. Men du skjønner hva jeg mener. Langt lyst hår, mi. Alle ser helt prikkdønn like ut. Og tenker jeg, herregud, kan vi ikke bare slippe ut det vi egentlig er, liksom? Fordi alle dere er jo ikke Kylie Jenner, det vet jo jeg også. Jeg skjønner jo det. Eller, jeg mener jo ikke at nå skal alle gå helt bananas og være klovner og bare «Oho, her er jeg! Jeg går med oransje bukser, og jeg går med, vet ikke, jeg er gjennomsiktig klær». Det er jo ikke det jeg mener. Det jeg mener er bare at noen tar jo større plass. De må få lov å ta den plassen de tar. Og det er helt lov å ikke liksom føle at man trenger å ta så stor plass. Men det viktigste, essensen her, det er jo bare at du må ta den plassen som du trenger. Og det er greit.
Så det er i hvert fall sånn jeg har, det har vært ekstremt befriende å fucke den janteloven litt og bare gønne på og være den jeg er. For jeg siterer Ole Ivars, en får være som en vær om ikke vart som en sku, inni jeg vil like både je og du. Ja. Ikke sant? Og med de velvalgte orda, så tror jeg faktisk at jeg runder av denne lille lista med tips over hvordan du kan gi faen, så håper jeg at det er til hjelp, og at du tar noe av det til deg, og bare liksom får det til å passe litt inn i ditt liv. Og kanskje du har noen andre ting som du føler at det burde vært lagt til. I så fall så hadde det vært helt prima om du slang det ned i kommentar. Oi! Om du slang det ned i kommentarfeltet, så vi andre og meg selv kan få litt innblikk og lære enda mer om hvordan du gir faen. Ja, det var egentlig det. Husk å følge med på torsdag da, klokka 9:15 på God Morgen Norge på TV 2. Ta det opp, det går sikkert på TV 2 Sumo hvis ikke du har TV, eller sett det på opptak hvis du er på skolen, og få det med deg. For det handler jo ikke bare om meg når jeg er der, det handler om YouTube-en min, og det handler jo om dere også! Så vi skal jo alle på en eller annen måte på God Morgen Norge på torsdag. Ja. Men ok, jeg håper du likte videoen, gi en tommel opp hvis du gjorde det, og husk å subscribe hvis ikke du har gjort det, og da var det ikke noe mer. Ok, ha det, hei! Mwah!